Jeg vet ikke, ass. Jeg tror det, ass. Hva er på agendaen til Johan Berg? Vi er jo sesjer den her pipen her, da. Prøver å få til en handplant. Fett. Men er det ikke sånn at buksa de plutselig kan falle ned? Når du skjødder? Er ikke det jævlig kjipt? Jo, det er liksom... Det er jævlig dritt, da. Når man stomper hardt og sånn. Ja. Så flyr den, da. Ja. Så det er chill å ha litt belte, da. Så man bare kan... Okay. Mate på. Ja, ok, så den faller ikke av? Nei, nå har jeg funnet en løsning her, altså. Ok. Med magnet og... Åh, oh, shit! Se på det her, da. Smukk. Oi, oi, oi! Ok. Hvor, hva heter det der for noe? Det heter Capiche, eller noe? What? Gotta do it. En recap? Ja. Ja. Hva vi har gjort da? Vi har lært oss handplant, begge to. Det var fett. Og skjøtta litt. Vart litt sketchy. Men det har vært fett. Nå kom det litt feil, så da. Takk skal du ha. Hei! Det er fett da. Shit. Yeah, check.
nytt liv. Det är day in life. Måste ha med dig liksom. Måste ha med dig liksom. Sil. Är ni vaken? Jag ser inte hur den går vidare. Alltså.